Yo! Som er dette bildet her. Fy faen, Bettim. Hva syns du? Ja, det var mye stress. Det var mye stress, men peace out. Yeah. Det gikk så snur hun. Har du fått fisk eller, Lars? Jeg har ikke det, ass. Tror det. Hvis du hadde fått fisk nå, hadde det vært en genial, men jeg tror ikke det, ass.